sa nesten samme sted som der han var i sted. Fy fitte, altså! Altså, jeg koser meg ute på helvete. Men vi må bare få på strikken, Caddys. Ja. Og der så han tok vårtua. Monstervåk, altså. Det er svært. Det er jo så sykt mye opp i denne bossen her, ikke? Ja.